Kristian René, hvis du skal oppsummere denne uka her med ett ord, hva vil du si da? Krise. Krise? Ja. Det har også vært litt kleint, vi kan jo se her. Young Elvis, yeah. Min smil og ada kan skremme meg, kan skremme meg, det kan skremme meg. Hvis det var jeg ville ha deg for meg selv, yeah. Jeg skal aldri svikte deg, for jeg håper at du stoler på meg. Vi står sammen i solnedgangen, for dette er Paradise-sangen! Yeah, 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 yeah. Paradise-sangen! Er du klar? Ja! Bare vas. Det er bare rot, tull og fanteri, alt som er. Mathias, han shower og arrerer og er jo, har jo sin greie. Men så begynner han Marielle å synge. Og når dem holder på sammen, det er jo bare... Altså, hva er det de driver med der oppe? For dette er vår Paradise-sang. Yeah, yeah. Tusen takk alle sammen. Yeah. Ja, Ann-Marielle og Mathias røker jo ut på grunn av denne opptreden. Ja, det hadde jeg full forståelse for. Altså, jeg vil ikke si at gjennomsnittet var så veldig høyt der. Men det var mye rart. Det var mye rart. De passet heller ikke helt sammen, ikke på scenen i hvert fall. Men du var jo en av de heldige som fikk se dette live. Hva tenkte du da du satt og hørte og så på? Jeg tenkte egentlig mye rart, altså. Jeg synes egentlig ingen var flink, så kan ikke jeg heller sitte og bedømme meg selv, men det er jo spesielt hele opplegg, altså. Men du synes de fortjente bunnplasseringen der? Altså, både og. Det var vel kanskje andre også som kunne røkke ut, uten tvil, så, uten at det hadde reagert hardt. Men... det var jo kjedelig at de røyk der, for de var jo, jeg var litt inne med dem da i spillet. Ja. Så det var kanskje litt negativt for min del. Mm.